tenkte at vi skulle bli litt bedre kjent. Ok. Da igjennom Facebook. Ok. Og så kan vi jo gå inn på profilen din. Ja. Dette var jo litt fresht da. Ja, det er i Stavanger. Jeg er vel egentlig litt over, ja, litt vel hekta på kiting da. Ja. Så det er liksom det. Alt annet, dropper jo alt annet hvis det blir vind liksom. Ja, du ser med en gang man kler på seg en bikini, så ja. Da får man likes. Ja. Men faktisk så forsidebildet mitt har flere likes, og da har jeg masse klær på meg. Så ja. Det er jo nice. Det her? Ja. Her ser du litt sånn karitråkt ut også. Men hva er det du driver med ellers da, enn å reise og kite? Og det er jo et veldig godt spørsmål. Må man drive med noe mer? Jeg pleier egentlig å bare ta de mulighetene som kommer, og så tar jeg dem. Og så hvis det ikke kommer noen muligheter, så gjør jeg noe sånn at det blir noe. Ja, ikke sant? Hva er det du tenker at en karitråjente trenger da? Jeg tror det som er, jeg tror man trenger på en måte veldig mye sammensatt. Mm. Det blir på en måte en blanding av at du må være en positiv person da, som er i godt humør, og så må du være veldig tøff. Du må klare å ta utfordringer på strak arm. Så du må vel ha det lille ekstra da, som ikke går an å sette fingeren på hva er det da, men at liksom, ok, hun får vi en veldig god vibbe av. Hun tror jeg mange kan like, og liksom, hun kan gi noe spesielt. Ja, ikke sant. Så faktisk så tror jeg det går veldig mye på bare den der tingen. Ja. Du får masse lykke til. Tusen takk!